Det snakkes ofte om litterær påvirkning. Ja, det gjør det, og det synes det uttatt at det en ren sport. Men jeg tror at litterær påvirkning helt nødvendig og naturlig. Det, en nødt til å lære å skrive, og det man lærer oss å lese det andre skriver. Så det mener jeg ingen feil. Når jeg begynte å skrive, så var det jeg to tydelige faddere. Det var Knut Hamsun og Selma Lagerlöf, som jeg har dyrket sanseløst i mange år. Etter kort så må en altså lære seg å bli selvstendig, men påvirket er det nødt til å bli, tror jeg. Nå kan det jo være slik at det kan være en påvirkning som kan ligge i luftet. Det kan så at det er mange som skriver likt på samme tid. Det kan være liksom ting som ligger i luftet, som en leser om ting og hører om ting. Og forfattere og slikt som skaper en atmosfære for det, uten at en akkurat leser i bøkene. Det kan jo være tilfelle. Men jeg tror at det blir sagt mye obilligt om å være påvirket av seg, så akkurat det. Og som et klander, det er ikke jo klander, og ingen skal klandres for at den er påvirket av andre. Det er etterlikning, det er noe annet.